Hei, jeg heter Pers og driver Kirkeby her i Maridalen. Vi 12 kilometer fra sentrum, og her vi en familie som driver gård, bynært landbruk. Ideen vår her på gården, det å invitere byens befolkning opp på gården og ha en åpen gård. Det har vi gjort på litt forskjellig måte. Først og fremst så det et annerledes landbruk på gården, som går ut på å dyrke grønnsaker, økologiske grønnsaker. Og da det 100 andelseiere som med i andelslandbruket. Og så har vi noen hester, som det både hesteeier og forryttere. Og så har vi et tun som åpent, hvor vi har en gangvei gjennom i øvre delen. Og der det flere, det for mange haner, det 4 haner for tiden, som skaper liv på gården. Utenom det så driver vi tradisjonelt jordbruk med korn, og ikke minst så produserer vi matkorn her på gården.